aktivister er temaet for en ny utstilling på Interkulturelt museum i Oslo. Der møter du 32 mennesker som deler si historie. Flere av dem står bak initiativ som har ført til lovendringer, men de forteller også om prisen de har måttet betale for å stå i kampen. Og det er fotojournalisten Ifrit Qureshi som står bak utstillingen. Jeg trodde at jeg visste veldig mye. Men etter å ha møtt dem og hørt deres historier, så i flere tilfeller så ble jeg rørt til tårer. Og da måtte jeg liksom avbryte intervjuet. Og da gråt vi sammen faktisk. En episode var sammen med Siri Sunde, da hun fortalte hva hun opplevde av diskriminering og den varme og kjærlighet som hun fikk fra folk i nærområdet. Så det rørte meg veldig, fordi til tross for at veldig mange av disse folk har opplevd veldig mye motstand, så har de også opplevd mye kjærlighet også. Og det er det som jeg tror ga meg håp, på en måte. At motstand behøver ikke kun å handle om det negative, men det kan også være veldig positivt også. Halvparten av deg har aldri stått.